Hvem du skal prøve? Hva faen tror du? Vetle søster. Helst. Nei, må klesse på med det jo først. Kanskje torto. Hva du sa? Må klesse på med det. Faen, det er jo i munnen da. Jeg har noen flere så. Hva du har flere av? Det er jo. Hvorfor har du da? Fordi at jeg bare kjøpt flere og flere. Har du kjøpt? Ja, faen også. Hva kjøpte da etter da? Jeg gidder faen ikke lukta bæs. Og der er han! Åh, jeg trodde du sa BH. Nei, det er ikke jeg. Vent nå faen meg å lure. Men hvis du sa det jo, ja, det var jo ikke så løgn. Nei. Uff. Nei, jeg er ikke BH, nei.